stjernen mot Tick fra Trondheim, selvfølgelig. Og som Sarpingene sier, velkommen til Skure. Mens vi i Fredrikstad sier jo Golden Globe. Og viktig å vinne for stjernen i denne matchen mot Tick også, står nemlig likt i poeng, så det veldig avgjørende hvem som får fjerdeplassen. Men tenk meg at Tick tenker sånn, vi har ikke kjørt helt fra Trondheim og hit for oss å tape. Fikk ikke kølla fram for styrning engang, og så hagler det på keeper her. Og den sitter rett i klippa til Keito Laksov, får selvfølgelig applaus og gnagrande for den. Red Beavers. Vi vinner droppen. Å, nydelig redning igjen av Keito Laksov. Kimmo. Eller Lucky Luke. Jeg bruker å si han så rask, så før motstanderen skyter han, så har han pucken i snapphansken. Der kom det første skuddet på Tick sitt burvel. Ja, farlig. Ja, kjemperedning igjen. Kimmo skriker gnagrande, og det koselig. Det deilig å høre det, synes jeg. Like gnagrande. Ready. Å, skyter vi inn, og skårer vi! Nei, kjempemulighet! Ja, smalten var åpent, men keeper redda. Men derfor han står her. Skudd igjen, går vi på. Nei, drøya for lenge. Ja! Var en suser. Gikk rett i maska. Det var Schubeck. Pavel Schubeck som satte den i kassa. Og det var etter tiden 11-0-1. Har du dobbelt mulighet, Valberg? Akkurat kopi. Ja, bra. Veldig bra gjort denne gangen. Høglund. Nei, ikke noe lurt, Høglund. Det blir to minutter, det. Og så ikke jeg hva han gjorde, men... Blir to minutter på Høglund. Tar ikke blikket vekk fra Tick-spilleren. Kan du få igjen, sier han. Kan jeg tenke meg. Der det ett minutt igjen av omgangen. Og det stjernen som leder 1-0. Droppen igjen, og det gjør vi jo. Kan vi jo ta med oss pucken litt bak buret og tyne tida. Har han fortsatt i Tick sin zone. Vi bare har fått en scoring nå, det 30 sekunder igjen. Hadde jo vært deilig med skudd. Ja da, den spratt ubeleilig og ga retur. Jeg synes nesten Tick har hatt mer enn nok enn med å forsvare seg, ja. Har ikke hatt med en tre skudd på mål. Ja, nydelig gjort det. Offre seg litt grann, ja. Der er første periode over. Stjerneleda 1-0, og det er faktisk fullt fortjent. Ja, da skurer vi i gang faktisk andre periode, og stjernen leder 1-0, og hadde 11-3 i skuddstatistikk på den første.
vant i alle fall tikk dem, så står vi opp og tar med en gang, det nydelig, og så skårer vi, Kangas. Nei! Ja, den gikk rett inn, og sånn sleiveskudd, litt av lumpe, og den gikk faktisk inn, altså på tiden 3.45, og dermed 1-1. Der ja! Nydelig! Synda! Redda vi igjen. Det godt å ha Keito Laxo I buret. Der ja, så får vi skuddkangas. Ja, bra det. Hadde retningen også den. God spiller. Pass I kangas. Stolpen. Eller om det var retning. Ja, bra stjerneangrep. Skudd og rett I snapperen. Litt kabb og bab etter skyting her. Høglund. Sterk spiller. Ja da, livsfarlig. Veldig bra. Veldig bra bruker å gå inn, og så... Vil Peltonen ha hatt... Vil Peltonen ha hatt pøkken ute på siden her? Ja, godt å redde den. Han hadde nemlig retning kassa, og da innvendig ramme. 19-19 tiden. Sekundene tikker, ikke til noensinne fordel, for det står 1-1 på tavla. Nei. Da stjernen gult laget. Der da. Nei, ikke et stort sukk gjennom hele salen, og nå skyter vi. Har du sett på maken for en ende? Der det full tid. Det så store muligheter for å sette av dem, men gjør det ikke altså. På tampen av andre periode kunne vi gått ut med ledelsen 2-1, men dessverre det 1-1. Åpnet gikk med skudd med en gang etter bare få sekunder. Ser ut som Tikk går ut like tøft som den gjorde I første. Og så det kjemperedning igjen av keeper. Ja, kjemperedning igjen. Deilig å ha en keeper som gjør sånn som det der. Høglund. Ja, veldig bra. Jeg var helt stum. Jeg var helt stum når jeg så deg. Morten Hansen, ja. Marco Pemsen, sier vi da. Og det var deilig å få den skåringen nå. Der ja. Har vi muligheten igjen. Ja! Ja, kjempedeilig! Det var Pemsen som satte den. Han ga oss en solid trygghet, nemlig 3-1. Var så deilig å få den. Det 2 foran buret. Det helt utrolig. Det 2 stykker som går på en spiller, og så står det 2 foran buret I stedet for å safe litt. Da det ikke noe rart at det skjer sånn som det 3-2 etter tiden 9.24, altså. Nå går det fort. Valberg. Der ja, bra dragning her. Så må vi passe oss hjemover. Og så det full match her.
meg. Like bak. Kasi Kanga som jager. Litt slakt, halvhjerta. Hove vant det. Viktig to siste minutter altså. Stjernen leder 1-0. Stå på å vinne droppen. Kjempe, jobbe, slite, svette. Ja, nydelig, og så skyter vi. Jeg traff overhovedet ikke. Takk på kanten bak på Kølleblå. Og det er nå det gjelder også å ha litt tæl og innsats. Ikke slippe den for langt opp nå. Få den vekk. Der ja. Vinne tid. Det er under minutt igjen. 50 sekunder. Stjernen leder med ett mål. Tikk går i angrep. Hvis det er det her spennende. Oi! Da må vi jobbe her. Nøtter ikke å stå og se på. Og få den vekk av. Sånn ja. Å, det var veldig... Det var deilige sekunder. For kjempesekunder. Tatt ut keeperen. Og så skyter vi av i kassa. Nei. Ja, spiller vi igjen. Det er 10 sekunder igjen. Dette her bør gå. Det er 5 sekunder igjen. Her ser vi gnagerne hvordan det ser ut her. Her er det mye hundre her. 5 sekunder igjen. Dropp i stjernesone. Og stjernen leder 3-2. Ja da. Offre seg. Det er deilig. Og der er tida ute. Stjernen vinner 3-2. Viktige poeng. Kjempeviktig. Og da er det flere av meg som er glad her. Ser vi her. Ja, ja. Deilig å få dem...